Ja, da det bare å si god morgen til alle sammen, fra Agder i sør til Troms og Finnmark i nord. Og så er det jo veldig trivelig å ønske velkommen til dette webinaret som har tema grønn offentlig finans. Hvordan sikre at din kommune og ditt fylke investerer bærekraftig og klimariktig. Og dette webinaret, det er et samarbeid mellom KBN, som er den norske stats kommunalbank. Så er det Trondheim kommune, Trøndelag fylkeskommune og så er det Norske Klimastiftelse. Og mitt navn er Anne Hjortveit, jeg er nestleder i Norsk Klimastiftelse, som også er Norges grønne tankesmie. Og så er det veldig supert at så mange har meldt seg på i dag, så tusen takk for det. Og anledningen i dag, det er jo at Trondheim kommune og Trøndelag fylkeskommune, de tok et initiativ til å lage en rapport som de kaller Grønn offentlig finans, en kunnskapspakke. Og så er det jo sånn at Norge ikke kommer til å nå klimamålene i 2030 eller senere, hvis ikke også kommunene og fylkene investerer sånn at man dras i retning av lavere og lavere utslipp. Og det er her arbeidet til fylkeskommunen og kommunen der nordvest kommer inn i bildet. For det er jo sånn at mange kommuner og fylker fatter beslutninger, til sammen utgjør dette en kjempestor verdi. Ser man både på anskaffelser, innkjøp, bygg, investering, vedlikehold, arealplanlegging, og noen har til og med fond, ikke alle, men noen, så utgjør dette veldig mye penger i løpet av et år. Til sammen veldig store verdier. Og det er her denne rapporten kommer inn i bildet. Vi skal ha med oss nå Mari Roald Bern. Du er klimakoordinator i Trøndelag og Trøndelag fylkeskommune, og så har du ledet denne prosjektgruppa sammen med Chin Yu Li, som er klimarådgiver i Trondheim kommune og prosjektleder for hele dette store arbeidet. Så først og fremst, det var jo dere som tok initiativet. Hvorfor ville dere utarbeide en sånn kunnskapspakke, Mari? Jo, vi la merke til at det er mye som skjer i finansbransjen. Rammeverk og kriterier utvikles i en grønn retning, og siden penger beveger verden, så må vi i kommunesektoren ikke ligge bak. Og vi trenger et kompetanseløft for å forstå hva som skjer. Ja, penger beveger verden, og finansnæring har jo lagt langt fremme når det kommer til dette med å se klimarisiko og se behov for omstilling og investeringer i tilknytning til det. Så spørsmålet mitt er da, hvem drar nytte av denne rapporten og det arbeidet som er lagt ned? Prosjektet ble jo initiert av klimarådgivere i Trondheim kommune, og så spurte de oss om vi ville være med fra Trøndelag. Og det vi ønsker er jo at grønn offentlig finans skal være et tema som stimulerer til det tverrfaglige samarbeidet, der de som jobber med finansforvaltning og de som prosjekterer og gjennomfører byggeprosjekter, veiprosjekter. Og så fikk vi også veldig god respons da vi lyste ut oppdraget fra konsulentbransjen, så vi skjønte jo at det her er et fagfelt under utvikling. Så har vi har jobbet sammen med representanter både fra KS og fra Kommunalbanken og KRP-banken, som du sa, den sitter i ressursgruppa. Og det her er et tema som jeg tror det er mange som bryr seg om, og som man ser at det er viktig å lære å bygge kunnskap. Så også her gjelder prinsippet om å sette seg i samme rom for å bli enige på tvers av sektorene, og sånn er det jo også i staten. Så takk skal du ha, Mari. Du skal jo komme tilbake litt senere i dag og presentere oss hva dette betyr for Trøndelag fylkeskommune. Men da skal vi ha med Stig Jarstein. Da kan du komme deg inn i bildet her, for vi skal få en grundig presentasjon av vurderingene og anbefalingene til denne gruppa, eller til i rapporten da. Og Stig Jarstein, du er jo da seniorrådgiver i Multikonsult, og så har du vært leid inn som en av flere eksterne rådgivere i dette arbeidet. Og da kan jeg bare si til dere som er på webinaret, skriv gjerne inn spørsmål til Stig i chatten underveis, så skal jeg prøve å stille noen av de når han har holdt sin innledning. Så da sier jeg bare, Stig, ordet er ditt, og da skal du presentere det viktige innholdet. Vær så god. Tusen takk for det, Anne. Veldig hyggelig å si at det er så mange som er interessert i å høre hva vi har å si alle sammen i dag. Vi har jo presenterer i dag en rapport og en litt kortere sammenfatning, en firesiders. Vi håper at dere tar dere tida til å lese begge to, forstått. Vi har prøvd å bygge opp det på en sånn måte at det går an å finne fram på en effektiv måte til det du kanskje er mest interessert i. Jeg vil også
si starten her nå bare takke for samarbeidet med kommunen og fylkeskommunen. Det har vært veldig interessant og givende å jobbe med dere, og fått veldig mye ja, gode diskusjoner rundt tema. Og så vil jeg også ha nevnt opp her ressursgruppa, hvor dere allerede har møtt Anne, og så kommer Miriam også senere i dag, og så har vi også Mari, Ellen og Kira vært med og gitt veldig gode innspill ved flere anledninger i gjennomføringen av denne rapporten. Det er ikke til å unngå at jeg må bare ta litt om grønn finans litt sånn overordnet først. Det er jo sånn som nevnt at pengestrømmen må guides mot klimaomstillingen. Det er såpass store omstillinger som vi skal gjennom i mange sektorer, sånn at det er nødvendig med en vridning av denne pengestrømmen. Og Grønn Finans har jobbet med dette nå i flere år, og har utvidet sine begrep og betraktninger rundt klima og miljø. Det er da altså virksomhetens hvordan den påvirker natur- og klimaendringer, men også da hvordan disse her endringene påvirker virksomheten. Det her klimarisikoen er komplisert, spesielt når vi ser utenfor fysisk, men også på overgangsrisikoen. Og det er mye bra som gjøres innenfor grønn finans som kommunesektoren kan dra nytte av. En av de tingene er jo denne standardiseringen av kriterier, også, som på hva som er bærekraftig. Det er viktig for at investorene skal kunne forstå og oppfatte de riktige elementene i investeringene sine, men også viktig for å unngå grønnvasking. Innenfor grønn finans er det også uhyre viktig å kunne rapportere i etterkant. Ikke bare presentere et grønt prosjekt, men at man kan vise over tid at prosjektet har de kvalitetene man har presentert i tidlig fase. For kommunesektoren så er de her initiativene innenfor grønn finans veldig nyttige verktøy og initiativ å forholde seg til. Taksonomien til EU er jo en slik kriteriesett for hva som er bærekraftig. Det er noe som er under utvikling, mye på plass, og det vil skje mer fra det holdet. Det her vil bli viktig for næringslivet, alle de som leverer tjenester til kommunesektoren, men også vil det være viktig for kommunens investeringer og plasseringer. TCFD er et initiativ som setter opp et rammeverk for hvordan man kan forholde seg til klimarisiko, og hvordan man skal styre, lede og jobbe aktivt med å redusere denne klimarisikoen. Og i prosjektet så har vi da sagt at grønn offentlig finans, det er da aktiviteter, roller og prosesser i kommunesektoren som blir berørt av grønn finans. Det er mange grunner til at man skal gløtte til det som skjer innenfor grønn finans, også for kommunesektoren. Det er et potensial for å redusere risiko. En god forståelse av klimarisikoen, og da er det fysisk risiko som akutte hendelser, som stormflo og ras og skred og slikt. Der har nok kommunesektoren ganske god kontroll. Og så er det overgangsrisiko. Hva er det som skjer med marked, teknologi, politiske endringer? Hva er det som kan skje der på sikt som følge av klimaendringer? Ha en god forståelse av det, gjør at man kan gjøre gode valg i sine investeringer. På sikt vil man også kunne få lavere investeringskostnader, men allerede nå få lavere finansieringskostnader gjennom de grønne produktene som tilbys. Og så sikrer man verdien. Dette er jo et område hvor kommunesektoren har også en påvirkningsmulighet
for noe lokalt næringsliv. Man kan guide næringslivet til en omstilling som er ikke for ubehagelig. Man kan se også mulighetene for næringslivet, slik at det som er en risiko kan oppfattes som kan bli en mulighet. For kommunesektoren så er det jo også viktig å være attraktiv på flere områder. Det var vel Nicolai Tangen i oljefondet sa vel bare for uke eller to siden at hvis du som virksomhet ikke jobber aktivt med bærekraft, så vil du ikke kunne tiltrekke deg til gode hodene. Da vil ikke noen jobbe for deg, da var det en sa. Det kan være viktig for å være attraktiv som bostedskommune og som værskolebune for næringslivet. Jeg jobber jo i Multiconsult. Multiconsult er en sånn teknisk rådgiver som leverer mye tjenester til det offentlige. Vi er nødt til å rapportere i henhold til taksonomien, og da må vi rapportere på investeringer og drift, men kanskje er viktigst for oss omsetning. Vi ønsker jo å kunne rapportere en omsetning som er i tråd med taksonomien. Hvis da offentlig sektor, kommunesektoren, kommer med prosjekter som klart innenfor taksonomien, så vil jo det selvsagt være mye mer interessant. Vi ønsker jo også å kunne vise til våre investorer og til våre banker at vi har en grønnere omsetning etter hvert. Jeg skal inn på forvaltning, investering, anskaffelse og næringsutvikling, som da favner litt det meste av det kommunen har som aktivitet litt videre nå. Men før det så vil jeg si litt om prosessen. Dette har vært en rapport, og det er veldig fint at det lages en rapport som viser en slags status og hva som er muligheter. Men det som er det mest bærekraftige valget, det er noe som vil endre seg over tid. Vi vil ha teknologiutvikling, vi vil ha utvikling på forretningsmodeller og kriterier fra for eksempel taksonomien som vil endre seg, fordi at man ser muligheter. Eller at man opplever at man må eskalere for å nå sine klimamål. Da er det viktig at det er noe som er integrert i hele virksomheten. Det her forholdet til bærekraft. Det er ikke noe som kan eies av en eller noen få i kommunen. Vi har altså lagt vekt på i denne jobben å involvere større deler av kommunen. Vi startet med å kjøre intervjuer med ledelsen. Ledelsen er uhyre viktig for å få jobbe godt med klimarisiko, som også da er en finansiell risiko og vil påvirke hele kommunen. Det var da veldig gode innspill, veldig nyttige og gode samtaler med utvalgte ledere i de to organisasjonene som er våre utviklingsvillige. Og så hadde vi et fagseminar som hadde en bred deltakelse fra kommunen og fylkeskommunen. God deltakelse og en bred deltakelse med mange ulike funksjoner representert. Det opplevde vi, da fikk vi formidlet litt noe av det som står i rapporten, men også fikk vi diskutert også en del i det fagseminaret. Og så hadde vi to workshop. Veldig interessante workshop knyttet til vei og bygg. To områder hvor kommunalsektor investerer stort. Der fikk vi samlet også en ganske bred gruppe, sammensatt fra de som er med å skaffe finansiering. Vi hadde de som er med i tidlig fase, og de som er med gjennom byggeprosjektet. Og en lærdom herfra er jo helt klart at man trenger å snakke mer på tvers. Og det oppleves som nyttig å diskutere. Ikke det at man skal gjøre veldig mye av det, men at man snakker sammen på riktig tidspunkt. Til høyre så er det her et lite bilde fra en øvelse vi gjorde. I starten av workshopen så ba vi alle plassere sin gule lapp på når de som til vanlig blir involvert i et byggeprosjekt. På
slutten av dagen så bad vi dem sette sin rosa lapp der de tenker de burde bli involvert. Og her ser vi at det her det man kan ser at man kan tilføre verdi tidlig. En del, tidligere enn det man gjør i dag. Vi runder av rapporten, jeg skal ikke runde av nå, men runde av rapporten med noen fem sånne enkle tips til hva man kan gjøre litt umiddelbart. Det ene er å gå på å øke forståelse for klimarisiko. Det ene, altså for fysisk klimarisiko, så er det jo selvsagt viktig at man gjør det riktig og klare å formidle også de risikovurderingene man gjør til næringslivet og til innbyggere. På overgangsrisiko så er det også et potensial for å vurdere hvordan er det man som virksomhet er utsatt, men hvordan også er det de store næringene i kommunen er utsatt for denne omstillingsrisiko. Videre så sier vi at det her med klimarisikohåndtering er et ledelsesansvar, og det er krevende organisasjoner med krevende beslutningsstrukturer, sånn at det er nødvendig at ledelsen har et godt grep å involvere i, og får med seg hele organisasjonen på, at, på prosesser, på arbeidsflyt og ikke minst rapporteringsrutiner som sikrer at man får forståelse og et målrettet arbeid knyttet til klimaet. Og så er det jo da en hel del rammeverk og kriterier som jeg har vært litt inne på, og det finnes også da produkter innenfor grønn finans, som grønne lån, grønne obligasjoner. Her kan det være nyttig å til enhver tid prøve å holde seg så godt oppdatert som man kan. Det kan ikke alle gjøre, men de som jobber med finansieringen bør i hvert fall gjøre det. Samtidig bør de som jobber med finansiering ha et tettere samarbeid med resten av organisasjonen, sånn at man får formidlet de her kriteriene. Det er viktig at de får bygd porteføljer, altså grønne porteføljer, når man skal hente finansiering. Og også får formidlet de her kriteriene. Det er jo, den offentlige innkjøpsmakten er jo betydelig, og den har vi tilegnet litt tid til, og ser at det er potensial for å gjøre enda mer innenfor det. På forvaltning så vil jeg bare kort si at det man gjør av klimarisikovurderinger, det er noe som bør deles med næringslivet. Det bør også gjøres, det gjøres godt, men det kan gjøres på en noe tilpasset måte, slik at det gjør det lengre for næringslivet å rapportere i henhold til EUs taksonomi, som har sine egne vurderinger. Men det er ikke noe omfattende, men det bare handler om kommunikasjon og deling av erfaringer. Det er store investeringer som gjøres i sektoren, og det gjøres investeringer med lang levetid. Det betyr at alt som gjøres nå vil påvirke klimagassutslipp i mange tiår fremover. Så derfor er det ikke noe mulighet til å vente. Man må gjøre de riktige investeringene så fort som mulig. Det må basere seg på en god forståelse av klimarisiko og hva som er bærekraftig. Og det her vil ha gode effekter på sin egen måloppnåelse, at man kan redusere sin egen utslipp, men det kan også ha en god påvirkning på næringslivet ved at man får pushet til en nødvendig omstilling, og en omstilling som ikke ekskluderer historien. Det kan bygge kompetanse, man kan pushe for ny teknologi, og så er det jo sånn at hvis man tilbyr eller kommer med et prosjekt som har gode kvaliteter, så er det jo større sjanse for å sikre en god konkurranse, og det kan kanskje påvirke investeringskostnader. På anskaffelse så vil jeg bare nevne at det er jo ikke en enkel sak, det er en balansekunst, men
I den grad man ser at man kan sette gode, gode krav, så må man bruke den muligheten. Det å sette krav, det pusher markedet, og man sikrer en helt annen måloppnåelse enn hvis man vekter et miljøkriterium. Det er selvsagt fare for at man ikke inkluderer alle leverandørene, og kanskje ikke får konkurransen man ville fått. Kan ha en kostnadskonsekvens. Samtidig så vil man måtte sette krav som beveger markedet. Og da, hvis man da ikke kan sette krav, så må man i hvert fall vekte der det er relevant godt over 30%. Det offentlige innkjøpsmakten er jo også da stor, men det er ikke et poeng at den makten er distribuert og benyttes litt ulikt. Så en koordinering her kan ha større effekt enn det det har i dag. Nå er det jo mulighet til å koordinere rundt taksonomi, eller det for vi har om kriterievegviser. Den vegviseren har kriterier som også kanskje kan tilpasses taksonomien, og det her, det at det tilpasses taksonomien vil gjøre det lettere for næringslivet å rapportere. Det er, vi har gått litt inn på investeringer og anskaffelse av hva man gjør for å lykkes med det. Dette er nok en god del kjennstoff, men jeg vil trekke frem at man bør gløtte til det som skjer av kriterieutvikling i grunnfinans. Og så vil jeg bare trekke frem at man må søke etter en fleksibilitet i anskaffelsen. Det betyr at man må prøve å fange opp at det skjer en teknologiutvikling, at det skjer en utvikling i fotavtrykket til ulike tjenester over tid. Sånn at man ikke låser seg til det som er dagens løsning, men kanskje kan dra nytte av en utvikling i avtaleperioden. Og så vil jeg nok også påpeke at det med kontraktsoppfølging og å sikre seg data i kontraktsgjennomføringen, den er nyttig for å forstå sin eget fotavtrykk og sikre at man har gode analyser for senere. Sektoren jobber jo mye med næringsutvikling, og det er også et område hvor man bør sikre at man retter det mot bærekraftige aktiviteter og bidrar til en omstilling. Man kan jo bruke, man må legge til grunn lokale forutsetninger. Det gjøres det jo også, og det er nyttig, men også gløtte opp mot nasjonale tematiske satsinger. Industriløft kan være et, Energi 21 kan være noe annet. Men da en koordinering, så samordnet tilnærming til det, regionalt, nasjonalt, kan være en fordel. Og hvis man gjør det riktig, så vil jo da næringslivet kunne styrke sin konkurranseevne, tenkte vi. Jeg skal runde av med å bare si litt om de finansielle produktene som er der i dag, som kommunesektoren benytter seg av, men kan benytte seg mer av. Det ene er jo grønne lån. Her er jo Kommunalbanken og KLP viktige tilbydere til sektoren, hvor de tilbyr grønne lån knyttet til det meste av aktiviteter innenfor sektoren. Det er bygg, og det er transport, det er avfall, renovasjon og så videre. Sett seg inn i hva det er som tilbys her, og da får du også en guide på hva som er bærekraftig og hva som, ja, og en retning. Det her gis jo da også en rabatt på, så det har en økonomisk konsekvens. Og det er jo da en enkel måte å benytte seg av de grønne finansieringsmekanismene, uten at det koster noe særlig om administrasjon. En annen mulighet er jo en obligasjoner. Grønne obligasjoner er jo et betydelig økning i det markedet. Det er veldig få kommuner og fylkeskommuner som utsteder grønne obligasjoner. Det er jo noe som krever noe mer jobb i forhold til det å kommunisere og rapportere. Men der er det også et potensial for sektoren.
som har mye attraktivt å presentere til markedet. Hvor det finnes mye penger som interessert i å søke etter bærekraftig investering. Og her de fem tipsene igjen, og jeg ser at vi kan avslutte på tida, og da kan vi godt ta noen spørsmål hvis det har kommet inn noen. Ja, tusen takk skal du ha, Stig. Det er kommet inn et par spørsmål i chatten her som du gjerne kan svare på når jeg har stilt deg et spørsmål først. Ja. Noe av dette gjelder jo, som du var også inne på litt i starten, og som Mari var inne på, dette med samarbeid med andre for å komme seg et skritt videre når det gjelder grønn finans også i kommunene og fylkene. Så er det en som foreslår dette med partnersamarbeid med arbeidstakerorganisasjoner og involverer ganske bredt. Hva tenker du om det? Jo, en bred involvering støtter jeg absolutt. Det er klart, det er en omstilling som skal gjøres. Og en stor omstilling krever at alle er med. Og det at man får stemmen sin hørt, kan være veldig viktig i en sånn prosess. Ja, og en ting er jo å få stemmen sin hørt, som er viktig, men en annen ting er jo at det sitter mye kunnskap mange steder i organisasjonen som man ikke alltid tenker på. Men nå har det kommet to spørsmål til deg som er ganske spesifikke. Jeg foreslår at du svarer på de skriftlige i chatten, Stig. Okay. Og så sier vi tusen takk til deg, og så går vi heller videre til Ola Løberg, som sitter i dag i det daglige liv og skal drive denne virksomheten i Trondheim kommune. For Ola Løberg, du jobber i Trondheim kommune, og der er du finansdirektør. Trondheim kommune er jo det stemmer. Og Trondheim kommune er jo blitt en stor kommune med over 200 000 innbyggere, og rår over ganske store midler, også et fond. Og så er det jo sånn at midler, de kan man enten bruke til investeringer som bidrar til å få fart på omstillingen til et lavutslipp, eller så kan man investere midlene på en måte som gjør at man forsinker. Altså rett og slett kanskje feil investering, som også kan bli på tap for en kommune hvis man investerer i noe som ikke er gjengs og brukbart om 10-15 år. Så rett på sak til deg, Ola Løberg. Hvilke midler og muligheter har dere i Trondheim kommune som kan ha betydning for den grønne omstillingen der dere kan bidra? Nei, vi rår jo over betydelige midler. Ikke minst så rår vi over betydelig gjeld. Cirka 21 milliarder i gjeld. Jeg er ikke så opptatt av gjelda egentlig, for den ligger nå der. Vi tar naturligvis opp store lån og refinansierer lån hvert eneste år. Men det som er viktig for oss, det er egentlig å ha klart syn på hva er det egentlig som er grønt. Er det pengene, eller er det de prosjektene som vi låner penger til? Og alle ser vel fort at pengene de kan ha litt sånn ulik opprinnelse og ha litt sånn uklar farge. Men prosjektene kan klassifiseres mer eller mindre grønne. Og det er egentlig det som er vår policy i Trondheim. Vi kommer til å investere på ca. 3,9 milliarder i neste år. Og i tillegg så bruker vi... Hva sa du? Ja, det er penger det også. Det er penger, og det er jo ikke uvesentlig om de penger brukes på grønne prosjekter eller ikke. Hvis de brukes på grønne prosjekter, så kan vi velge om vi vil ta opp såkalte grønne lån eller andre lån. Det spiller egentlig en veldig stor rolle. Basically, fordi at pengene har en uklar farge, men grønne prosjekter bringer veien videre. Ja, men kan du... Jeg må jo si at det er jo veldig positivt at enkelte långivere har valgt å gi grønne lån med lavere rente enn de gir på andre lån. Og det bringer også veien videre. Selvfølgelig. Men kan du da komme noen eksempler på hvordan dere i kommunen arbeider i det daglige for å bruke liksom pengene og investeringsmuskelen til å bli grønnere? Altså når det gjelder investeringer, så har vi satt krav til oss selv. Når det gjelder byggeinvesteringer, så bruker vi en klassifisering som heter BREEAM. BREEAM Very Good, eller Excellent. Og det sammen med en del andre tiltak som passivhus eller aktivhus, den type ting, så setter vi en standard. Den standarden er jo forankret politisk med bystyret, og det her med skal man si, vekslinger mellom politikk og administrasjon i arbeidet tror jeg er ganske viktig. Da.
Det er jo sånn at politikerne i starten i Trondheim, de var opptatt av grønne tak. Det jo, kan jo være fint for fordrøyning og kanskje bra for humler, men det er ikke den store klimaeffekten av det. Etter hvert som vi har fått en politisk administrativ dialog, så har de blitt mer og mer treffsikre på sine krav, da. Så når det er investeringer, så vil jeg påstå at det aller meste av det vi bygger fra dem nå, kvalifiserer til grønne lån. Men det er ikke alltid at vi velger å ta opp lånet som grønt. Det kan, vi bruker obligasjonsmarkedet mye og tenker at pengene er like gode enten det kommer fra en eller andre innpakningen. De har en uklar opprinnelse, men prosjektene må være grønne. Når det gjelder innkjøp, som er det kanskje den andre viktige biten, så har vi i tråd med veilederen et krav om at miljøet skal vekte minst 30% dersom miljøet er relevant. Vi hadde i går en interessant debatt. Vi skal ut på anbud på strøm. Og strøm er jo litt vanskelig å vite hva slags farge den har på. Og det med opprinnelsesgarantier kan fort bli litt sånn grønnmaling kanskje da. Så vi velger å ikke bruke det i det anbudet. Rett og slett for at vi mener at det forandrer ikke verden om vi stiller krav til opprinnelsesgarantier da for strøm. Så vi har en vurdering løpende om miljøet er relevant eller ikke, men er det relevant så skal det vektes tungt. Ja, for dere har jo strenge miljøkrav i Trondheim kommune, men en ting, du snakket litt om å stille miljøkrav, men litt mer om anbudskonkurranse og så videre, for eksempel grønne byggeplasser og så videre, hva gjør dere der? For det er jo innkjøper som på en måte kan få folk som tilbyr maskinpark og så videre til å investere i noe nytt. Og utslippsfritt, for eksempel. Og der har vi jo hatt en del eksempler på hvor vi har stilt krav om utslippsfri byggeplass. Og vi har vel et prosjekt som er ferdigstilt nå med, jeg tror det ble endt opp i en 95-96% utslippsfritt. Det vil si at det aller meste av maskinelt utstyr går på strøm. Og det har jo ført til at entreprenører har anskaffet materiell for å kunne levere på sånne anbud. Vi går mer og mer den veien nå. Det er vesentlig dyrere, det må jeg få lov å si. Men det er nok kanskje et overgangsfenomen da. Så vi ser jo at entreprenører nå etablerer fasiliteter da, på byggeplassene for å kunne jobbe effektivt også med strømbasert utstyr. Ja, så er det jo sånn at de som går først, de betaler ofte litt mer enn de som kommer etter, så da gjør jo dere for så vidt en jobb ved å også bruke maskinpark som etter hvert blir rimeligere og rimeligere etter hvert, så mange bestiller det da. Så det er jo en gave til fellesskapet, kan man si. Det er riktig, og det er kanskje lettere for en stor by enn for en mindre kommune å ta en sånn rolle da. Men etter hvert som det her blir mer state of the art i Trondheimsområdet, så vil jo naturligvis andre kommuner i Midt-Norge, og etter hvert vil det bli vanlig, mer vanlig over hele landet også, og da går jo prisen ned. Så selv om jeg er finansdirektør, så ser jeg ikke svart på dette. Jeg tror det kan gå veldig bra. Ja, det er sånn er det. Men dere, du har snakket litt før om dette med man låner jo ofte penger i kommunalbanken til en del av prosjektene sine i kommunene, men så har man jo også en bankforbindelse til den daglige driften. Hvordan velger en kommune som har lyst til å være grønn en bankforbindelse? Ja, vi hadde jo et bankanbud for, det begynner å bli 2 år siden nå. Da stilte vi ganske tøffe krav til banken i forhold til at miljø og klima måtte være en del av forretningsideen til banken. Ikke bare, det er noen banker som har grønne plakater og som fremstår som grønne, men det er liksom noe med kjernevirksomheten som må være grønn. Og det betyr jo i praksis at man må differensiere på vilkår til kunder som fremstår som har en virksomhet som er i tråd med klimakrav. Da, og jeg vil ikke si at vi er helt i mål der, men vi har en veldig god dialog med den banken vi valgte om akkurat dette. Så jeg tror at det er dit vi må, da, det er der finansnæringen kan gjøre en forskjell ved rett og slett å differensiere på så enkelt som innskuddsrenter og lånerenter i forhold til om den långiveren har et grønt levesett eller ikke. Da. Banken har utviklet en modell for det her, for privatpersoner som er veldig lovende og som ser spennende ut.
Det får vi høre mer om senere, men så er det jo dette når man jobber i, du er jo en del av administrasjonstoppen i kommunen, men så er det jo dette at man har et folkevalgt organ som skal være de som bestemmer til syvende og sist heldigvis i et demokrati. Men hvordan vil da samspillet være i en sånn kommune som din mellom administrasjonen og politikken når det kommer til å drive dette skiftet fremover, også gjennom investeringer og finans? I Trondheim så har det vært litt sånn at man har dratt hverandre etter håret. Vi har en ganske miljøvennlig, vil jeg si, og klimavennlig administrasjon. Det har vært viktig, og har masse dyktige fagfolk. Lettere for en stor kommune å etablere sånne miljøer, men vi har noe det. Og så har vi veldig engasjerte politikere, og som jeg sa i sted, så har dette vært en vekselvirkning hos oss. Det har vært en læring, gjensidig læring. I starten så var det en del politiske vedtak som kanskje fremstod som veldig klimavennlig, men som ikke var så veldig treffsikre. Etter hvert så har det blitt mer og mer treffsikkert. Så vi har nok vært i en litt privilegiert situasjon, da, som har hatt både politikere og en administrasjon som i utgangspunktet har vært positiv og innovativ på dette området. Så hvis man har en klar klimaplan da, som er besluttet av politikken, så slipper man vel da, hva skal jeg si, omkamper hele tiden, da vet man i hvilken retning man skal, og når dere planlegger nye prosjekter, så må det være i henhold til klimaplan til kommunen. Så det er vel en god ting å ha en klimaplan, altså sette seg ned noen mål politikken og administrasjonen kan jobbe mot sammen da. Ja, vi har både en miljø- og klimaplan som sier noe om tiltak, men også et klimabudsjett som sier noe om utslipp av CO2-ekvivalenter da. Og vi har greid å linke dette klimabudsjettet opp mot handlingsøkonomiplan, så at det er på en måte en sammenheng der. De samme tallene går igjen i klimabudsjettet og i det ordentlige budsjettet, for å si det sånn. Og det gjør at klima er blitt veldig sånn integrert i den økonomiske tenkningen av kommunen også. Og det tror jeg er veldig viktig. Da. Jeg tror det er veldig vanskelig å få til det her hvis ikke både finanssida og de krefter i kommunen som har kompetanse på miljø og klima, hvis ikke de jobber sammen, så blir det vanskelig. Men du kommer et stikkord her, og det er kompetanse. En kommune med 200 000 innbyggere, og drøyt det, er jo noe helt annet enn en kommune med 1200 innbyggere, eller 5000, eller 13000. Så det handler jo om hvilken stab man har mulighet til å ha rundt seg, og som har kompetanse på å stille for eksempel miljøkrav i anbudskonkurranse og så videre. Hva gjør en kommune som ikke rår over de samme faglige ressursene som man har i Trondheim? Nei, man kan jo starte med å lese denne veilederen. Det er jo en introduksjon, tenker jeg. Og jeg synes Stig Jarstein ga ganske gode tips i så måte. Det her er jo et voksende konsulentmarked. I kommunene så skal vi jo helst bruke mindre og mindre konsulenter, men akkurat på det området her så vil jeg nesten anbefale. Fordi at det er veldig fort å gå seg bort her og bruke penger på ting som kanskje ikke har den store klimaeffekten, men som ser ut til å ha det. Så det å hente kompetanse utenifra når man har snakket med nabokommuner og fått ut av det som et godt samarbeid med kolleger kan gi, så tror jeg faktisk at det kan være en vei videre. Og det å skaffe seg kompetanse utenifra når man er en liten kommune kan vel også bidra til at man minsker faren for feilinvestering og rett og slett kanskje får mer for pengene da. Ja, det er mer klima for pengene. Det tror jeg er et viktig poeng. Ja, sånn er det, vet du. Men vi må jo innom kjapt før jeg gir slipp på det her, dette med at Norge må produsere mer fornybar kraft. Det er jo sånn at prisen øker overalt. Ikke like mye i Trondheim som andre steder i landet som våre tilhører, som nå sitter her fra Agder og sør i Norge. Men når dere bygger store bygg, dere var jo, Trondheim kommune var den første kommunen som hadde et sånn plusshus. Rett og slett på Brattørkaia, som var verdens første store plusshus. Og spørsmålet er, når dere bygger barnehager, eller det er skole og rehabilitering, er det da oppskriftsmessig at dere har sol på taket, dere har forskjellige andre typer ting som kan gjøre at dere trenger å kjøpe mindre kraft? Hvordan ligger dette an? Ja, det er jo litt slik. Det har vært en utvikling der også. I starten så var dette gjerne opsjoner. Og litt avhengig av hvor mye penger vi hadde, så blir opsjonene utløst eller ikke. Jeg tenker på solfangere og bergvarme og den type ting. Etter hvert så har det blitt mer standard, og vi har akkurat fattet investeringsbeslutning på vår første plussbarnehage, altså hvor bygget faktisk skal være energipositivt. Da. Så om det blir flere av den, det vet jeg ikke, men
det är klart nu är vi en fas där ting plötsligt har blivit väldigt mycket dyrare. Och det är liksom motkrefter mot den typen av ting som vi sa om här då, men jag tror ju att vi måste se det här över lite lång sikt och då tror jag att det blir fler plushus och plusbarnhager i Trondheim. Ja, du vet för mig som jobbar i Norsk Klimastiftelse så verkar det ju nästan meningslöst att skulle bygga något idag som inte där man inte sørger för att producera sin egen ström. Ja, det kan man kanske hävde. Det är lite olikt hur alltså i förhåll till hur byggen projekteras och hur de ska brukas, hur effektivt man kan få det här att bli. Men det bör absolut vara en del av utredningen, det tänker jag också. Så tusen tack ska du ha och du har ju också varit med och gett ut en podcast till Miljödirektoratet om detta tema som kan höras av folk i kommunerna som önskar veta mer om hur de hanterar detta tema i Trondheim kommun. Så tusen tack ska du ha, Olaf. Tack för det. Ha det gott. Ha det, ha det. Da skal vi til Mari Bern, for tilbake til Mari Roald Bern. Der sitter du, flott. Vi skal nemlig gå fra kommunen til fylkeskommunen, og du er jo da, som jeg sa i stad, klimakoordinator i Trøndelag fylkeskommune. Og du, Mari, du skal innlede om følgende. Hvordan bruker Trøndelag fylkeskommune kunnskapen om grønn offentlig finans i styringen av fylkeskommunen? Vær så god. Takk for det, Anne. Ja, vi vet jo at penger beveger verden, og så vet vi også at Norge ikke ligger an til å nå bærekraftsmålene knyttet til klima og miljø. Alle kommuner i Norge har klima- og energiplaner. KS FoU gikk inn og evaluerte dem for noen år siden, og ser det at klima- og energiplaner er gode, konkrete, kunnskapsbaserte planer med tiltak som kommunen kan gjøre både i egen virksomhet og i lokalsamfunnet. Og så langt så vel, men utfordringen er jo at i mange kommuner så er planen skrevet av konsulenter, og det er få ansatte som kjenner på eierskap til tiltakene. Og hvis du har en organisasjon med ildsjeler som brenner for å få gjennomført tiltak, så er det likevel ofte mangel på penger i en trang kommuneøkonomi der du må prioritere, så det blir vanskelig å få gjort det. Så vi tror jo at kunnskapspakken skal hjelpe til å, når man tar fram finansperspektivet i en kommune, så for å se på hvordan man kan ta i bruk grunne finansieringsprodukter, hvilke kriterier er det vi kan bruke her når vi skal bygge for eksempel en skole eller den barnehagen, eller veiinfrastruktur. Og så tror vi også at det er en utviklingsmulighet for kommunen sin ledelse og for ansatte for å lære i organisasjonen og for å ta det her litt sånn festtalepreget tema inn i konkret handling i kommunens oppgave. Så for å svare på spørsmålet til Anne, da, hvordan kan vi bruke denne kunnskapen i styring av en fylkeskommune eller en kommune, så må vi jo først ta et blikk på plansystemet. Og den ser sånn ut i Trøndelag. Vi har en rød tråd som starter i Trøndelagsplanen. Den går frem mot 2030. Så har vi en Trøndelagsplan for det sittende fylkestinget. Og det er jo en kunnskapsbasert plan der administrasjonen peker på hvilke utfordringer står vi i den kommende tida, som politikerne vedtar. Og så har vi da handlingsplaner og strategier knyttet til ulike tema. Og så har vi som en del av økonomistyringen i en kommune eller en fylkeskommune, så legges det frem før sommerferien til for vår del av fylkestinget utfordringsdokumentet, hvilke utfordringer står vi ovenfor. Og det beskriver da de utfordringene og hvordan vi skal svare på det, og hvilke penger vi skal bruke på de forskjellige utfordringene. Det blir vedtatt i økonomiplanen i desember. Så der festsettes da de økonomiske rammene for fylkeskommunen.
Og så rapporterer vi, det det siste bildet her da, i årsrapporten. Hva ble resultatet? Men jeg tror det her imellom, altså, Olav snakket jo om klimabudsjett, som også vi bruker i fylkeskommunen. Vi ser det at det veldig nyttig og viktig å koble klimaarbeidet tettere inn mot økonomiplan. Men det handler jo bare om klimagassutslipp. Og det i seg selv er et viktig verktøy, men kanskje hvis vi skuler til finansbransjen, så ligger det der verktøy som mer langsiktig og mer helhetlig, for å si noe om hvordan ligger vi an. Fordi at vi har jo klare mål knyttet til bærekraft, på lang sikt, men så glipper det på en annen måte når vi begynner med økonomiplanleggingen. Så den grønne finansen, når du utvider finansbegrepet til å ta med klima og miljø i hensynene, at du får verktøy og rammeverk for å beskrive hvilken klimarisiko er det vi som virksomhet er eksponert for, men også samfunnet rundt oss. Hva betyr klimaendringer? Hva betyr det at det kommer nye krav, altså at økonomien avkarboniseres? Hva gjør det med hjørnesteinsbedrifter? Hva gjør det med arbeidsplasser? Og også de her standardiserte kriteriene fra taksonomien gjør det jo egentlig lettere å vurdere er det vi bruker penger på nå? Er det faktisk i henhold til de overordnede målene vi har satt oss. Og så er det de her grønne finansieringsproduktene. Og hvordan kan vi ta i bruk dem og bruke dem som en rettledning eller en veileder i kommunens aktivitet. Stig var jo inne på det her med roller. Her har jeg prøvd å linke det på fylkeskommunen. Vi sier at fylkeskommunen har 4 roller for å legge til rette for klimaomstilling. En fylkeskommune har myndighet på samme måte som en kommune har det på ulike områder. Vi har både arealbruk og vannforvaltning, vi har kulturminner, vi har myndighet for drosjeløyvene og oppdrettsnæring. Her kan vi ta i bruk taksonomien for bærekraft. Hva er det? Kan vi la oss inspirere av hvilke kriterier vi kan bruke? Som eier og forvalter av skolebygg, tannhelsebygg, fylkesveier, så kan vi både ta i bruk taksonomien og grønne finansieringsprodukt, men kan også se på en klimarisikoanalyse. Hva er det, hvordan er vi eksponert, og er det lurt det vi holder på med nå, eller må vi tenke litt annerledes? Og så tror vi også at klimarisikovurderinger vil være viktig inn i næringsutviklingsarbeidet, og men også det kunnskapsgrunnlaget administrasjonen bruker oppimot politikere og mot innbyggere i fylket, selvfølgelig. Og så var vi jo tydelig inne på det her med innkjøpsrollen og etterspør det vi vet vi trenger mer av, og bidra gjennom anskaffelser til å utvikle næringer og tjenester og produkter. Jeg tenkte jeg skulle løfte frem, det er veldig vanskelig å løfte frem konkrete prosjekt eller eksempler, fordi at jeg føler alltid at det er noen som blir glemt. Så essensen på den foilen her da, er jo det at hvis vi skal nå målene, så må vi både få til en bred endring på tvers av sektorene, og bred i form av deltakelse, så jeg støtter det spørsmålet som kom med hvem med hvordan involvere, det er kjempeviktig. Men det er også bred endring med tanke på samarbeidet mellom privat og offentlig sektor, og i samarbeid med kunnskapsutviklingsmiljøene, men også med innbyggerne. Og så er jo også endringen dyp, fordi at den handler om å ta i bruk teknologi, men det handler også om praksis, hvordan gjøre ting på en ny måte, sånn
at det mer hensiktsmessig. Altså, her har jeg klippet ut et eksempel fra et byggeprosjekt i Trondheim akkurat nå, der fylkeskommunen og i samarbeid da, med Trondheim kommune legger til rette for at vi bruker teglstein fra den gamle margarinfabrikken på en ny videregående skole som vi bygger. Og det er veldig mye i praksis. Hvordan, det er lett å si det, ja, men vi kan ombruke material, men det er ganske mange aktører som må endre hvordan de tenker og hvilke rutiner man har på materialhåndtering hvis vi skal få det til i praksis. Og det ser vi jo, sånn som Olav også var inne på, at byggebransjen er jo et område som lenge har jobbet veldig systematisk og godt med klima og energi, og nå kommer det her med sirkulær bruk av materialer også inn, og vi opplever jo at gjennom en veldig konstruktiv dialog, så er vi med på å utvikle byggebransjen. Vi stiller krav, og de stiller spørsmål tilbake, ja, men hva med taksonomien, og så kan vi sammen bygge det her da. Tatt med elektrifisering av fergene som et eksempel, som vi har gjort sammen med andre fylkeskommuner. Og så tenkte jeg også det her med, vi er jo skoleeier for Mære landbruksskole, og skal utdanne fremtidens landbrukere. Men det her er jo også et næringsutviklingsarbeid for en av de største de sektorene med størst klimagassutslipp i Trøndelag. Jeg må finne inn notatene mine. Da skal vi gå inn litt for landing. Det første bildet på det bildet til venstre da. Det er litt sånn apropos i forhold til innkjøpsrollen. Utslippsfrie anleggsplasser. Jeg nevnte jo Olav. Jeg tror det vil bli kjempeviktig i årene som kommer. Den figuren her viser andelen det offentlige har i ulike utslippssegmenter i transportsektoren. Så når vi kjøper inn elbiler til helse- og omsorgssektoren, for eksempel, så tar vi jo bare den pittelille jafsen oppe i venstre hjørne av personbilsegmentet. Men hvis vi stiller tydelige krav til utslippsfri maskineri på bygg og anlegg, så tar vi den store mørkerøde jafsen knyttet til store maskineri, tungt kjøretøy og også dieseldrevne maskinredskaper, typ gravemaskin. Så hvordan vi bruker grønn offentlig finans i styring av fylkeskommunen, vi er helt i startfasen. Jeg tror det handler igjen om institusjonalisering. Vi har et veldig tydelig samfunnsoppdrag, og klimarisiko vil og klimarisikohåndtering vil kreve ledelse og at det integreres i de plansystemene vi har i dag. Så det er noe som må komme ovenfra, men så er det også noe som må komme fra en organisasjon i forhold til det her med å evne å være en lærende virksomhet og en evne i å være en tverrfaglig virksomhet der man ser at men sammen kan vi bli mye sterkere og levere bedre. Jeg tror jeg avslutter der. Eller skal jeg si det helt siste avslutningen, Anne. Det er det her bildet i starten av ungdommene. Det er jo ungdommene som var med på klimaverkstedet for unge. Og dem for oss, jeg har dem med her på slutten, og det er jo dem. Det er jo dem som lever, menneskene som lever nå, og menneskene som skal leve etterpå. Vi gjør det her for, og den kloden som de peker på her da, på bildet sitt. Så det vi skal ivareta. Takk. Mari Roald Bern, det var jo en fin avslutning.
Og jeg vet jo at dere i Trøndelag fylkeskommune har vært flinke til å involvere ungdommer i arbeidet som særlig du har ledet. Så takk for det. Vi må rett og slett gå videre. Nå er det sånn at Mari sin presentasjon, den legges jo selvfølgelig ut sammen med den andre presentasjonen som er holdt her i dag. Og for alle dere som er påmeldt til dette webinaret, dere får tilsendt en lenke til både opptaket og begge de to presentasjonene og selve rapporten selvfølgelig. Så skal vi gå videre til neste gjest her i dag. For det er jo sånn vi var litt inne på med Olav her i dag, at alle kommuner og fylkeskommuner har en bankforbindelse til den daglige driften. Men så er det da Kommunalbanken, den norske stats største långiver, eller kommunenes største långiver. Den bidrar jo også med lån til veldig store og mange prosjekter hvert eneste år rundt om i hele landet. Og har økt de siste årene sin andel av grønne lån. Og på den måten så kommer man jo i kontakt med ganske mange folk i løpet av et år når man jobber som långiver i Kommunalbanken. Og derfor har vi med oss Miriam Bugge Andersen. Kommer du inn på bildet her nå? Du er nemlig rådgiver for klima og grønn finans i Kommunalbanken. Nå lurer jeg på om det hadde vært en fordel om du fikk skrudd på kameraet ditt. Så vi kan jo egentlig vente et lite sekund på at du får gjort det. Kan du høre oss, Miriam? Jeg vet at du er med i dag fra, eller om det ikke er Stockholm. Men vi hadde et fint bilde av deg før her i dag, så det spørs om ikke du må prøve å trykke på en eller annen knapp som gjør at vi får sett deg rett og slett i bildet. Men kan du høre oss, Miriam, fra Stockholm? Og kan du i så fall svare oss sånn at vi kan ha deg med lyd, om ikke noe annet, her i dag? Nei, nå virker det som om Miriam forsvant ut. Men det vi da kan gjøre til dere som ser på, vi kan da rett og slett ta intervju med Miriam etterpå når hun får logget seg på. Så klipper vi det bare, får vi det med her når vi sender ut hele opptaket til dere alle sammen. Sånn at det, hun blir rett og slett med. Vi prøver en siste gang om vi kan få det med. Miriam, er du med fra Stockholm nå? Nei, der mistet vi Miriam Bugge Andersen, rådgiver på klima og grønn finans i Kommunalbanken, men vi får tatt det opptaket etterpå og får sendt det ut til alle dere. Nei, og nei, så heldig vi var nå. Nå er du i hvert fall med, og du ser ut som et kunstverk, rett og slett. Sånn simpelthen litt sånn rutete kunstverk. Så jeg vet det hva som skjer i Stockholm i dag, men du er nå i hvert fall med, og jeg hører lyden fra deg godt, så skal vi bare gå i gang, rett og slett. Kan du bare si hei, Miriam, så vi hører at lyden er ok? Ja, det er jo typisk at ting funker veldig bra på demo og test, men ikke når det er live. Så. Det har vi alle vært igjennom. Det er ikke noe å beklage, det har vi alle vært igjennom, så sånn er det. Men Kommunalbanken er jo landets største långivere til kommunene. Og hvordan kan dere bruke alle de kundeforholdene til å bidra til å få fart på omstillingen i kommunene? Nei, som det allerede har vært nevnt her tidligere, så er jo grønne lån kanskje våres største og viktigste virkemiddel i den sammenheng. Og noe som vår kjære eier i kommunal- og distriktsdepartementet vil at vi skal bruke som en insentivordning for å få fart på omstilling i kommunal sektor. Så ja. Eksempel, vi har jo jevnlig kontakt med alle kommunene og fylkeskommunene og kommunale foretakene og IKS-en som er kunder hos oss. Ja. Og alle kunderådgivere har jo dette på sin agenda i vanlige kundemøter. Altså alle deres kunderådgivere er drillet i at når de kommer i møter til eller potensielle låntaker i kommunene, så skal man fremme dette med at prosjektet kan bli grønnere da. Nettopp, så det er en helt dagligdags del av en samtale mellom våre kunderådgivere og våre kunder. Men så har vi også egne klimarådgivere som blir koblet på når ting begynner å bli litt mer avansert. Og det er jo rett og slett noe som har skjedd de siste årene. Det var ikke sånn for bare få år siden. Nei, det er absolutt ikke. Dette har jo fått økt oppmerksomhet både hos oss og hos kundene våre, så er det jo også noe med at ting øker i kompleksitet, og det som var en grønn investering for 10 år siden er ikke det som er en grønn investering i dag, så det er behov for kunnskapsoppbygging på begge sider av bordet her. Ja, det var egentlig et veldig godt stikkord, kunnskapsoppbygging, og det må kommunene også ta på alvor, selv om man er en liten kommune, at man skaffer seg kunnskap om det temaet vi snakker om i dag. Så hva er egentlig et grønt lån hvis man kommer til Kommunalbanken og får det? Det har vi definert i et sånt kriteriesett som vi setter selv, med innspill fra en grønn ekspertkomitee i relevante sektorer. Og de får da renterabatt på disse grønne investeringene hvis de oppfyller kriteriene. Ja, så renterabatten den er ikke kjempestor, men den er på, hva er det 0,1 eller hva er dette i dag?
Ja, så det på 10 basispunkter. Så prosentvis jo ikke dette så mye, men hver krone teller jo ekstra nå. Og over mange år på dyre prosjekter så blir jo dette samlet sett gjerne betydelige summer. Og skal man da låne 300-400 millioner kroner og betale tilbake over 20-30 år, så vil jo det utgjøre et beløp. Så det altså statens og kommunalbankens måte å gjøre dette på. Jeg tror vi avslutter der, selv om jeg synes det var fint å se det som et kunstverk også, digitalt kunstverk, men vi avslutter der, for klokka begynner å bli 9-10. Så tusen takk til alle dere som har vært med og hørt her i dag og sett, og som sagt, lenke til webinaret og presentasjonen og rapporten sendes ut senere i dag. Og for all del, spre jo dette gjerne internt i kommunen din eller i fylkeskommunen din, og også gjerne til konsulentselskaper og så videre, som mange kommuner da leier inn i forbindelse med store prosjekter. Denne kunnskapen trengs overalt. Og følg gjerne med på klimastiftelsen.no/arrangementer hvis du vil være med på nye webinarer som vi skal ha, ikke minst i sammen med Kommunalbanken, og som Klimastiftelsen også har i andre sammenhenger. Så har vi en nettside der vi legger ut rapporter om klimarisiko, og der vi også legger ut artikler om klimarisiko. Den heter klimarisiko.org, kan bare gå inn på den. Så har vi et nyhetsbrev som heter Klima og finans. Det finner du på nettsida Energi og klima under nyhetsbrev. Hvis du logger deg på der, så kan du abonnere på dette nyhetsbrevet som kommer med ujevne mellomrom. Så da er det bare å si tusen takk for i dag og for interessen for dette temaet. Vi tar det opp igjen, og Kommunalbanken og Klimastiftelsen skal utover høsten komme med mange gode eksempler på kommuner som har gjort veldig mye bra når det gjelder å investere klimariktig og bærekraftig. Så god dag til alle sammen.